muligheter og nye muligheter er det også i Elmenytt sin julekalender. Vi har skadet med trekking fra gårdslagens luke, som var luke 7. Og spørsmålet vi stilte i går, det var hvordan historisk begivenhet som foregikk på Smøla 8. september. Og det var det mange som visste svaret på. Det var, skal vi sjekke lista her, det var altså 104 stykk som visste svaret på at det var vinmonopolåpning på Smøla den 8. september. Vi foretar selvfølgelig trekking. Vi finner frem trekkeappen vår og trekker, og vi finner i dag. Tallet i dag er 45. Lykketallet i dag er 45. Vi er så heldige at vi har mye fine lokale bedrifter som stiller med premia til Elmenytt sin julekalender. Vi kjører glad for støtte opp våre lokale bedrifter, det meget viktig, spesielt nå før jul. I dag så er det Smøla Blomster som har gitt dagens premie da, og de har gavekort på 350. Ta dere en tur på de som vinner selvfølgelig, og de som ikke vinner, for ta dere en tur til Smøla Blomster selvfølgelig. Så skal vi se hvem som vinner dagens premie. Det var da nummer 45. Nummer 45 er Pia Irene Sivertsen har vunnet. Pia Irene Sivertsen, gratulerer. Du har vunnet deg et gavekort på 350 kroner fra Smøla Blomster. Vi er klare til en luk til, og dagens spørsmål er kort og greit. Hva heter ungdomshuset i Evre sentrum? Hva heter ungdomshuset i Evre sentrum? Klikk deg inn på elmenytt.no, var med i Elmenytt sin julekalender. Det er gode sjanser for å vinne fine premier av lokale bedrifter. Lykke til!